Ja, takk, president. Breens siste replikk her kunne ikke forstå annerledes at det bedre at kvinnene står i en offentlig helsekø enn at de får behandling hos private. Det var akkurat det han sa. Når det gjelder representanten Thorkildsen, hun sa faktisk at hvis hun mener at det private tilbudet ikke holder god nok kvalitet, ja, så må hun dokumentere det, og ikke bare henvise til noen kirurger som hun har snakket med. Det er faktisk en ganske alvorlig beskyldning hun kommer med her. Både Kreftforeningen og Foreningen for brystkreftopererte har anbefalt dette, at for å få ned køen, for å få ned ventelister og ventetid for de som trenger rekonstruksjon av bryst, så har de anbefalt at de bruker ledig privat kapasitet, og de har faktisk sendt et brev til helseministeren og vist til spesielle private klinikker som kan gjøre denne jobben, som gjerne vil gjøre denne jobben, og bidra til at disse kvinnene får hjelp. Men hvis det er slik at regjeringspartiene og statsråden mener at kapasiteten i det offentlige skal bygges opp først, så kan jo de kvinnene, de over 4000 kvinnene som allerede står i kø, belage seg på å vente enda lenger. Dette handler jo om 3 ting. For det første så er det vi kvinnene som er operert for brystkreft en rettighet, prioritert helsehjelp, slik som representanten Bent Høie også var inne på. Hadde de nå hatt den rettigheten, så kunne de faktisk fått hjelp i de private tilbudet, hvis det ikke var ledig kapasitet i det offentlige. Og det handler om å bygge opp en tilstrekkelig kapasitet og kompetanse i det offentlige helsevesen. Det har fra enkelte talere fra regjeringspartiene nå hørt ut som at vi ikke ønsker det. Da bør de lese innstillingen en gang til og si at det er det bred enighet om, at vi må bygge ut kapasiteten og kompetansen i det offentlige. Det er veldig viktig, ikke bare for kvinner som trenger rekonstruksjon, men for også alle andre som trenger plastikkirurgi. Og det handler om fremtiden. Det handler om de som får denne utfordringen i fremtiden. Men vi er opptatt av hva vi skal gjøre med de over 4000 som nå står i kø. Og det er det handler om her, president. Og da må man ikke prøve å late som om, som om at vi ønsker noe annet. Det synes jeg er ganske uredelig, når det så klart og tydelig står i innstillingen hva som er målet.